Når man skal studere profetiene om Messias, så kan det være et greit sted å begynne med å spørre seg hva Messias egentlig betyr. Det kommer fra det hebraiske ordet Mashiach, som betyr den salvede. Kristus kommer fra den greske oversettelsen av Messias, og du vet kanskje allerede at Kristus ikke er Jesus sitt etternavn. Messias, eller Kristus, er en titel som brukes om noen som er salvet av Gud. Og det er flere personer i Det gamle testamentet som omtales som Guds salvede, som for eksempel kong Saul og kong David. Men når man leser gjennom Det gamle testamentet, så vil man oppdage at det hele tiden pekes framover mot den kommende Messias, som ikke er noen av de salvede menneskene som vi leser om i Det gamle testamentet, fordi ingen av de oppfyller alle de her profetiene. En teolog som heter Michael Rudelnik definerer Messias utifra det vi kan vite om han fra Det gamle testamentet på denne måten. Messias er den eskatologiske, kongelige Herrens tjener som springer ut fra det davidiske dynastiet, som er helliget av Gud for å sørge for forløsning fra synd, bringe utfrielse til Israel, herske over verden og etablere et kongerike av fred, rettferdighet og rettskaffenhet. Så utifra det gammeltestamentlige bildet vi får av Messias, er det snakk om verdens frelser og konge. En unik Messias som er større enn alle de andre personene i Det gamle testamentet.